Halla. What's up? Å, oh, det er deg igjen. Å, kom igjen, bli med opp i Unkrid. Halla. Her er det. Men bruk for å komme opp i rommet der jeg liker å snuse, liksom. Kom. Nei, gårsdagen er outfit. Smooth. Halla, her er det mikrofonene. Bli med da. Ja, her er det tårene. Og her er det sånn axe og sånn. Ny hver dag, du skjønner hva jeg mener. Og her er det. Vi stikker herfra. Det er ikke noe sted å være dette. Vi går helt som ut. Ja. Der er stedet der jeg slipper. Her er gønneren min. Jeg dreper sånne menn. Men jeg som bruker salt, jeg bare tuller med dere. Jeg bruker en bilstil, jeg. Der er pistolen jeg bruker da. Jeg skal sånn, ta alle banker og sånn, ikke sant? Bare, sånn. Og jeg lader banker så her, og så på meg spesielle masker. Trenger den for å ikke bli sett, skjønner du? Da tar jeg alle sammen også. Da er det bare ja, skjønner. Det er kappa mi. Big O! Se ikke kamera, men kom da, ja. Da er det bare å se på det. Ja, her er TV. Åh, FIFA TV. Ja, vi tar denne vekk, altså. Call of Duty, Black Ops 2. Det er spillet for deg som liker det, altså. Liker å skyte, rane banker, bra inspiration, liksom. Petre, the best! Xbox, tapere. Ja. Her er plakaten av kona mi. Hun er skikkelig awesome. Hun er zombie og greier. Men, ja, hun er ikke hjemme nå. Hun er på jobb. Ja, nå er jo egentlig ferdig med klubben, da. Men da jeg kjenner meg, så ser jeg selvfølgelig på de gode gamle klassikerne. Kapten Sam. Ja, men takk for meg. A foolish pleasure, whatever. I had to find the buried treasure. Sometimes I had to measure. However, living better now.